Jeg satt nå og så på videoer av folk klippte håret sitt. Og jeg har også lyst til å klippe håret mitt. Det her er en så ræva idé, vet du, men... Det er den mest spontane videoen jeg noen gang har laget, faktisk. Så det er veldig greit. Så sveiver vi opp denne. Åh, jeg er så dum, vet du. Og jeg har jo på en måte mitt skyld. Altså, greit, jeg har hatt lyst til å klippe håret mitt skikkelig lenge, fordi... Jeg bare synes det ser helt krise ut, liksom. Skal jeg bare gjøre sånn? Og så klippe her? Vet du hva? Det gjør jeg. Og jeg tør egentlig det her. Jeg tenker litt sånn, hvis det blir jævlig, så har jeg masse capser. I can feel my heart beating. Åh, gud av meg. Åh, gud. Det her, altså, jeg er så redd for spontane ting, men jeg må bare hoppe i det. Har vi saks? Må jeg ta kjøkkensaks, liksom? Jeg må prøve å ta kjøkkensaks, ja. Vet du hva jeg gjør? Jeg så nettopp en video hvor man bare tok den og gjorde sånn her. Men altså, da hadde de jo på en måte litt lengre hår da, men jeg gjør rett og slett så enkelt som det. Så klipper jeg bare av dette, egentlig. Ja, da får jeg hente kjøkkensaksa da. Eller kjører man sånn her saks, liksom. Jeg må få en bra thumbnail, vent da. Så bare tar den strikken her for mitt, det skal bli ordentlig pent. Er det sånn at jeg bare burde gjøre sånn her? Jeg er så dårlig på sånn her setup, jeg vet jo at det er helt krise. Så gud av meg. Skal jeg bare gjøre det? Skal jeg bare gjøre det nå? Sjuk nå. Nei gud, hva er det jeg driver med nå? Det her er sånn saks til neglene, liksom. Nei gud, dere, hva er det jeg gjør nå? Så jækla spontan, vet du. Det er faktisk jævlig godt. Jeg tar bare en sånn vanlig saks, jeg henter det, jeg funker det ikke. Å fy faen. Å nei gud. Altså, hjelp. Altså, hjelp. Åh, da er vi ferdig, vet du. Ok, nå kaster jeg dette i do. Vet ikke om det... Nei, jeg kaster det i søppel, da. Hva er det jeg har gjort nå? Ok, nå skal vi se the final result of this. Det ble helt jævlig, nå skulle jeg. Det ble jo ikke jævlig. Oi, bak her er det krise, vet du. Åh, Gud. Hvorfor er jeg så jævlig impulsiv og, hva heter det, spontan? Impulsiv er det man sier, jeg vet ikke. Spontan er jeg i hvert fall. Ja, altså det her ble jo... Nå er jeg litt sånn, det blir så fint, og så er det jo ikke... Åh, det ble helt kort bak her. Det ble helt kort bak her, liksom. Se her, liksom, det er sånn, så langt av håret mitt bak her nå, liksom. Hva hvis jeg prøver bare å kjøre en eventuell... Herregud. Dette blir så fint. Nei, det var gøy. Nå må jeg bare vaske opp i vasken her. Vaske opp vasken, den er gøy. Er jeg noe dum da? Herregud, det er mood da. Å klippe seg med kjøkkensaksa liksom. Ok, vet du da, jeg kan kjøre litt sånn spin. Her nå som du ser i speil også. Jeg vet ikke, nå er det jo, står du helt bak her da, så jeg vet ikke om det funket så bra, ja. I hvert fall liksom kort her, og liksom langt her nede. Så er det sånn forskjell på lengden her og her på en måte. Bak er det begynner å gjøre det sånn, da blir det veldig kort da. Men det ser man liksom ikke helt, føler jeg. Jo, man gjør det, vet du, her. Her så stikker det noen liten tutt opp. Men da får jeg bare være flink til å bruke hårskjellet, eventuelt. Takk for at du så på impulsive heineklipp håret. Hvis ikke du liker denne videoen, så blir jeg så sur, fordi jeg har offret faen meg hele... Nei gud, nå har jeg sørt på hele t-skjortet min, og sørt guacamole og alt som meg. Herregud. Jo, hvis ikke du liker denne videoen her, jeg har offret faen meg hele håret mitt for denne videoen her, altså. Og så tar du og slenger inn en liten abonner. Slenger inn abonner, det er jo flink i norsk, eller? Abonner på kanalen min for mer fun stuff. Snakes on a plane to... Bora Bora. Ha det, ja. Sign some love.